Dessverre så ble det ikke noe vlogging fra det stevnet her på Øysand. Det er jo flere grunner til det, men det første er at jeg ikke hadde motivasjon til å vlogge, og da synes jeg ikke at jeg skal vlogge heller, for da blir det dårlige vlogger. Men vi dro til Øysand for å ri 20 cm, bare for å få en god runde. Lilly var veldig, veldig fin den dagen her. Jeg synes hun var forsiktig, men kanskje litt sånn litt framtung på babypellene bitte, så jeg følte at jeg virkelig måtte jobbe hardt for å få satt opp på bakparten. Hun var ganske ivrig, men ikke alt for sterk, så det bitte her passer hun egentlig veldig, veldig bra. Men inntil rekken her, så tar ikke hun nok tilbake. Jeg sitter bare og lar hun bli lang og flat, og da får vi et riv. Inntil kombinasjonen var veldig fin, men hun blir litt hengende på B-hindret. Men ellers så var vi feilfri gjennom der. Så tror jo dumme Tone at det her er en vanlig grunnomgang, altså at jeg ikke skulle fortsette etter siste hinder i grunnomgangen. Så det tar jo 100.000 år før jeg faktisk innser at det her er den bedømningen der du skal ri begge omganger, uansett resultat i grunnomgangen. Så jeg går jo klapper Lilly og liksom gjør meg klart å gå ut av banen. Det var jo kjempeflaut, helt til spikeren faktisk sier at du skal ri begge omganger. Men dere skjønner, da mistet du all konsentrasjon. Jeg satt der og bare var flau over at jeg ikke hadde fått med meg det der når jeg gikk banen. Skikkelig, skikkelig amatørfeil. Så ja, ridningen resten av runden ble ikke så veldig, veldig bra. Men ja, feilpoengene ryr jo inn. For det første så fikk vi jo enormt mye tidsfeil, og så får vi 3 riv i... Nei, fader, vi får faktisk 4 riv i omhoppinga. Og det her er jo ikke likt oss i det hele tatt i 1.20. Vi er veldig stabile i 1.20, så det her var jo et stort bevis på at når hodet ikke henger med, så rir ikke man bra heller. Så det var veldig, veldig synd. Jeg var veldig skuffet og forbannet på meg selv. I hvert fall når Lilly var egentlig veldig fin, hun også. Men hun ble jo påvirket av ridningen min, så klart. Så når vi kom i mål, så sa jeg til søskenbarnet mitt, som var hestepasser den gangen her, at hun bare måtte skynde seg å etteranmelde meg i 1.30, for det her var ikke greit. Jeg var nødt til å skjerpe meg. Ikke så veldig motivert inn til 1.30, men vi skulle gjøre det. Vi skulle bare ri noen hinder og trekke meg hvis jeg følte for det, men jeg skulle i hvert fall prøve å skjerpe meg og gjøre en litt bedre jobb som rytter, for det der i 1.20 var absolutt ikke ok. Men vi fikk fin treff på nummer 1 og nummer 2 og nummer 3. Lilly var veldig, veldig fin og klar. Hun egentlig fortsatt ganske sprek, faktisk. Men hun blir lang og flat igjen til rekken. Her rir jeg bare og går. Jeg setter hun liksom ikke opp mot hindret. Det er vel kanskje største rutinefeilen min i 1.30. Så får vi å drive ut av kombinasjonen. Kombinasjonen på Lilly er egentlig ganske vanskelig, for hun er en såpass stor hest at hun må holdes ganske samlet, i hvert fall på bakparten når hun skal inn i kombinasjonen. Så kommer vi jo tett på den okseren etter kombinasjonen. Men rekken her hopper hun superfint, sammen med okseren. Superfint treff der, veldig fornøyd med ridningen min også. Inntil kombinasjonen her så husker jeg at vi kom veldig, veldig tett. Vi kom i bunn på nummeret A, faktisk på A. Oi. Men vi løste det helt greit og fortsatte fint over B. Det neste hinder, jeg glemte faktisk helt ærlig neste hinder, så det ble en veldig lang ridevei. Og her er jeg veldig stolt over meg selv, fordi at det er en sinnssykt lang ridevei. Jeg rir liksom hele banen på Øysand uten å plukke. Jeg bare satt og fløtt. To siste hindrene gikk kjempefint. Det ble 4 riv, men jeg er veldig fornøyd. Og nå skal dere få se litt vlogging fra Bratsberg, som er vårt forrige stevne. Hallo alle sammen! Hallo og velkommen til en ny videoblogg. Nå er vi på tur til stevne. Og vi har med oss han Håvard i dag! Og Hedvig er hjemme med bestemora si. Så da har vi en voksentur på stevne i dag med hun Lilly. Vi er på tur til Bratsberg, og vi skal ri 1.20 og 1.30. Og det er ikke så mange startende, så jeg håper at stevne går.
gå. Da rydder vi 1.20.30. Det som skjedde i 1.20, jeg trenger ikke fortelle så mye, men jeg kan si at jeg misforstod bedømminga. Så jeg sluttet å ri etter hinder nummer 6, for jeg trodde jeg ikke skulle fortsette i omhoppinga når jeg hadde driv, men jeg skulle egentlig fortsette. For det er denne bedømninga der du rir begge faser uansett. Så vi hadde en riv i forrige helg, men i 1.30 gikk det veldig bra. Selv om vi hadde faktisk 4 riv, så gikk det veldig bra. Det var en fin runde, og Lilly var veldig fin. Så nå trenger vi bare litt mer rutine. Så tror jeg de rivene forsvinner etter hvert. Det er artig å være med på stemningene her. Det er bra. Da har vi kommet fram, og vi har jævlig god tid. Har du spist mye, Lilly? Ja. Skal ha opp litt lufting, så blir det litt luft. Hvor da kommer han? Så søt, Lilly. Skal ha opp luka det. Det som er super kjekt med iforhenger er at vi kan lufte for Lilly litt. Vi begynte å sale opp, for at 1.10 begynner snart. Så er ikke det sånn super mange start med i 1.20, og vi er nummer 5. Så da må vi varme opp før vi går på banen. Lilly har stått og skillet og spist mat. Den Håvard vlogger litt. Den har jo samlet den over. Dere må gi filmen der en like hvis dere vil at Håvard skal vlogge mer. Nå henger den bare rundt, da. Vi er veldig fornøyde med hengeren, for nå kan vi ha opp bommen foran. Så nå er det god plass til å stå her og sale opp litt da. Det liker vi. Veldig godt. Sånn, Jovar. Du liker hengeren. Skal du fortelle hvordan jeg kjører med? Lilly er veldig, veldig klar. Og veldig fin. Så er hun faktisk ganske avslappet. Sånn, en god følelse. Kjedelig å stå og vente, Lilly. Ja. Morsan skal bare måle blodsukkeren sin, og så skal vi ri. Dagen her, så var det jo som dere ser, Håvard som var med, og det var kjempehyggelig å være på stevne igjen sammen. Det har jeg jo savnet litt. Men ja, Lilly var veldig fin den dagen her, veldig forsiktig. Den oppvarmingen her er fra 1.20, så får dere også se noen klipp fra 1.30 med en gang etterpå. Og det som var, var at jeg ønsket faktisk at hun skulle rive litt på oppvarmingen, få kjent litt på bommene, skulle jeg si. Sånn at hun ble litt mer kvikk, og det bruker hun å gjøre, men hun rev ingenting, uansett hvor tett jeg la hun på hindrene, og det ser dere jo at vi kommer veldig, veldig tett. Men hun var superfin, altså herregud, det er ikke sånn at man ønsker at hesten skal rive, men dere skjønner hva jeg mener. At man får en oppvarming der man får ting på plass før start. Men ja... Vi skulle ri 1.20 og 1.30 den dagen her. Første klasse ut er 1.20. Og her har jeg passet på å få med meg bedømninger, så klart. Flinke, flinke Tone på 27 år, som har ridd i en evighet. Men ja, Lilly var veldig, veldig fin. Hun var fortsatt på fremparten litt sånn krøllet seg sammen. Litt dårlig treff på første hinder, men hun er flink og kvikk og får med seg alle beina. Det er en tidshoppning nede her, så vi skulle jo egentlig ri mye fortere, men jeg bestemte for å få en fin flyt. Jeg hadde veldig, veldig lyst på den feilfrie runden i 1.20. Nå har vi hatt liksom et filleriv her og der på sommerstevna, og så hadde vi jo et kjedelig filleriv på siste hinder i 1.20, liksom. Men her ser dere at det blir litt trangt på linja, enda jeg faktisk ikke rir frem heller, men Lilly er jo en stor hest, og hun har et veldig sug inn mot hindrene. Så her har vi et viftehinder. Det var 3 bommer som står liksom på 3 støtter på ene siden og 1 støtter på andre siden. Og det hadde vi hoppet før, så Lilly kikket faktisk bittelitt. Bare stusset litt på det.
Men ja, jeg rir alt for store rideveier, så til neste tidsåpning så må jeg jo lære meg å faktisk ri litt kortere svinger, sånn at vi ikke bruker så lang tid. Men Lily var superfin og veldig, jeg synes hun var veldig forsiktig, til tross for at jeg ikke var helt på plass selv heller, for det ikke enda etter fødsel. Det litt mye å kreve at man skal være 100% på plass hele tiden, så klart. Men Lily var veldig, veldig fin. Jeg kom litt tett noen plasser, men hun var superkvikk og veldig, veldig, veldig på jobb. Så inn mot sist inn der, så mistet jeg litt hodet mitt, for jeg innser at vi er feilfri og blir litt overivrig. Så da sender jeg jo litt av gårde, men hun er superkvikk, bare sjekker den nesten her, liksom. Feilfri og inn på en andre plass, men det var ikke plassert, så vi fikk ikke noen premie. Og vi var faktisk, altså vinneren ridd på 90,07, og jeg ridd på 90,11 sekunder, jeg tror det var det. Og det var så surt. Å herregud, det er sånn typisk sprangridning, det er sånn små, små marginer. Og jeg føler det har vært litt typisk for min og Lilly sin del i siste, i hvert fall i, ja, i år kanskje, at vi har liksom havnet rett under streken, og det er ikke sekund engang. Men ja, veldig, veldig fornøyd med Lille, og jeg hadde en skikkelig god ridefølelse. Så inntil 1.30 gledde jeg meg veldig, veldig masse. Våres tredje 1.30, og første på Bratsberg. Vi kommer litt tett inn på første hinder. Jeg begynner å plukke litt, jeg skjønner ikke hvorfor. Men Lille løste seg veldig, veldig fint, så flink som hun er. Nummer to får vi jo et godt treff på. Hopper kanskje litt langt og flatt, men ja. Her fikk vi de stegene vi skulle ha, men vi kommer litt for tett, og Lily er kjapt nok, skulle du si. Kanskje jeg som lener meg litt for fort fram, så vi får dere frambeinsrive. Inni kombinasjonen her, så skal dere få se hva som skjer. Vi holder på å døve. Vi drar med oss liksom bommen på A hele veien inn til B, og jeg kjente jo at Lily ble litt sånn inn til de neste hindrene, og da bestemte jeg meg for at nå handler resten av runden om å bare finne tryggheten og selvtilliten tilbake. Her er det en linje på 5 steg. Det er egentlig 5 normale, men det er jo sånn litt tett for Lily, liksom. Det sier jo litt om hvor stor hun er, og hvor stor galopp hun faktisk har. Det krever ganske mye å få satt den tilbake. Her blir hun litt lang og flat, så vi får et bakbeinsriv igjen. Og her sitter jeg bare og ikke rett opp, eller gjør noen ting. Jeg er skikkelig flau her. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke bare tok henne i trav og rettet opp galoppen. Men kom litt tett på det hindret her. Men Lily løser superfint og flink som hun er. Skal vi se da? Ja, den rekken her kommer vi tett på, men hun er veldig, veldig flink. Ser at hun begynner å gå tom litt nå, men vi mangler bare kombinasjon, og så er vi i mål. Og jeg er veldig, veldig fornøyd. Selv om vi får 4 riv nå, så kommer vi oss gjennom rundene. Jeg synes det var en veldig fin runde. Synd med det som skjedde i kombinasjon, men sånn er det noen gang. Vi skal lære vi opp på innhøyden her. Og tusen takk for at dere så på denne filmen, og så snakkes vi faktisk i en vlogg nå, pakking til Ålesund. Lik filmen hvis dere gleder dere til den. Så snakkes vi da.
med det her, folkens. Det at jeg sitter på verandaen og spiller en voiceover. Klokka 10:30 på kvelden. Oi. Jeg tror jeg skremte denne hesten. De går på beiterett av meg.